Ja, var det en fin bok? Emil, skal du vinke? Der, ja, så flink. Skal du vinke? Skal du si hei? Hei til tante Mina. Oi, så flink. Hei, hei. Skal du vinke? Skal du vinke til mormor og morfar? Hei, hei. Skal du vinke litt til tante Marit? Der, ja. Skal du vinke? Hei, hei. Hei, hei, hei. Sånn, ja. Ja. Jeg vet ikke helt hva det var du prøvde å si der. Oi. Ja. Du får lese litt sånn.